Hei, dette her er Christer, og jeg skal nå gi dere en liten innføring i InDesign. InDesign er det programmet man bruker når man jobber med ting som er litt for store for Photoshop, og når man vil ha litt mer kontroll over layouten enn når man jobber med, enn med Word, for å si det sånn. Nå har jeg startet opp InDesign, som dere ser, og det jeg vil at dere skal gjøre er at dere skal gå opp her og velge Advanced. Her kan man velge forskjellige måter å sette opp hele skjermen sin, egentlig. Hvis jeg velger Book, for eksempel, så dukker det opp en haug med andre sånne bokser her. Og det kan dere også gjøre selv, sant? Dere kan sette opp skjermen på akkurat sånn som dere vil, og så kan dere trykke på, skal vi se her, New Workspace, og så lagre en ny igjen, sånn som jeg har gjort her oppe på disse to. Men det jeg skal gjøre er at jeg skal velge Advanced, for da ser vi alle på det samme. Ok? Da går jeg rett på Create New Document. Og her har den hømmer forskjellige valg. Dere kan leke der med disse valgene sånn dere vil. Dere ødelegger ikke InDesign. Det jeg vil fokusere på akkurat nå, det er det Page Size. Her har vi amerikanske størrelser. Her har du skjermstørrelser, begge deler kan du ignorere, compact disk, det var noe man brukte i gamle dager. Og her har du da de vanlige formatene. B5 tror jeg er en type konvolutt, så er det A4. Du kan også skrive inn her manuelt hva slags format du vil ha. Så kan du velge om du vil ha liggende A4 eller stående A4. Jeg velger stående A4. Ok. Så, og da har vi fått et ark. Dette er A4-arket med noen marginer som ikke dukker opp når du skriver ut. Du får ikke en lilla firkant hver gang du skriver ut et ark fra InDesign. Hvis du vil gjemme sånne hjelpelinjer og sånt med InDesign, så kan du trykke på W. Så ser du hvordan det vil se ut omtrent når du skriver det ut. Så kan du trykke W igjen for å se det igjen. Veldig, veldig greit. Ok. Så, her på siden har vi en rekke forskjellige verktøy. Noen av de kjenner du igjen fra Photoshop. Her har du hånda, for eksempel, som du kan bruke for å dra deg rundt omkring og se på alle de fine tingene du har lagt på siden av de. Her vil jeg egentlig bare anbefale å bruke Space. Fordi, altså, med mindre du er inne i en tekstboks og skriver, så får du hånda hvis du holder Space. Så kan du bruke hånda, og så kan du bare slippe Space. Så mister du hånda igjen. Det er kjempegreit. Eller så hvis du bruker mus, og det vil jeg også anbefale, så kan du scrolle opp og ned med scrollhjulet litt, og så kan du holde kontroll, og scrolle sidelengs. Og slippe kontroll og opp og ned igjen. Veldig, veldig greit. Så det var hånda. Har du også zoom for størrelsesklasse, funker akkurat som i Photoshop. Eyedropper, som bruker for å velge farge, funker også akkurat som i Photoshop. Pen tool, hvis jeg har brukt Illustrator. Så kjenner dere den igjen. Tekst for å lage tekstbokser, eller for å skrive. Kjenner dere også igjen på Photoshop. Og så har vi litt andre ting vi også skal snakke om. Det InDesign hovedsakelig handler om, det er bokser. Alt som skal på siden må være i en eller annen form for boks. De fleste bokser, de er firkanter. Du kan også lage en tekstboks med å bruke tekstverktøyet. Du kan bare ta en vanlig firkantet boks og klikke i den med tekstverktøyet, så får du en tekstboks. Her kan man da skrive, eller høyreklikke og ta Fill with placeholder text hvis du liker latin. Du kan også fylle boksene med farger. Her borte har jeg swatches. Det er da forskjellige farger. Du går også for så vidt an å gå opp her på Window og Color. Color, for å få frem fargepaletten. Det er egentlig ikke rett å bare gjøre det, og dra den inn der. Så kan vi velge en fin farge på, skal vi se her, på fyllet vårt, ja. Dette er da fyllet, og det er streken rundt. Andre ting man kan fylle boksene med er fargeforløpninger, eller gradienter, som dere sikkert kaller det. Det gjør man her. Velger man gradient, og sånn. Så kan man da redigere den her med å klikke på den hvite her og gå inn på color og ja. Yes. En annen ting man kan fylle disse boksene med er selvfølgelig bilder. Da velger man en boks med å klikke på den. Gå på file
og place. Det er hovedsakelig bilder man placer. Man kan også place tekst. Det er litt mer avansert, vil jeg si. Men det er jo ingenting i veien for at dere kan prøve dere frem. Som sagt, dere ødelegger ikke InDesign med å prøve med å teste det ut. Oi, den var fin. Sånn. Der. Og her har vi da bildet. Bildet dukker opp som en liten firkant inni denne firkanten, inni boksen som vi har fra før av. Og så kan man flytte rundt på bildet, kan til og med flytte bildet sånn at det er litt utenfor firkanten, og da dukker ikke det opp på trykk. Da har man beskjært bildet. Ja, så man kan flytte på bildet med å trykke på denne lille rundingen her inni midten, eller man kan bruke den hvite pilen. Den hvite pilen og den svarte pilen er litt forskjellige. Den svarte pilen, den bruker man for å velge store ting, altså bokser. Den hvite pilen, den bruker man for å velge små ting. Altså for eksempel sånn som hjørnet på denne boksen her kan jeg velge. Så kan jeg endre fasongen på boksen med å dra rundt på den. Eller bildet inni her kan jeg velge med den lille pilen. Og så kan jeg skalere det og sånt nå, men da er det lurt å holde skift sånn at den ikke skviser det. Sånn. Og ja, det er det som er forskjellen på disse to verktøyene. Boksene behøver for så vidt ikke å være firkanter. Man kan legge til nye punkter med pen 2, for eksempel. Hvis det er noe klarer å... Nei, det klarte jeg ikke. Kanskje jeg må velge boksen først med pilen. Og så ta pen 2. Ja, det var det måtte. Ok. Og så kan jeg drive og flytte rundt på de her hjørnene. Hvis alle hjørnene er valgt, så må en gjerne trykke skift, og så... Skal vi se. Altså, hvis alle hjørnene er valgt, så må man gjerne trykke skift for å velge vekk det hjørnet, og så trykke på det en gang til uten å holde skift. Og så velger du bare det hjørnet, og så kan du flytte rundt på det. Ok. I InDesign så ser man jo da at når jeg putter det bildet over den teksten, så havner bildet, altså det havner over teksten. Hvis jeg vil ha bildet under teksten, så kan jeg høyreklikke på bildet, og gå på Arrange, og trykke Send to Back, eller Send Backward. Her ser du også at du kan trykke Ctrl 8. Her vil jeg anbefale en veldig grei måte å lære seg hurtig taster på. Det er rett og slett ved å gjøre sånn som jeg gjør nå. Gå inn og se, ok, her står det Ctrl 8. I stedet for å klikke her nå, så klikker jeg der, og så trykker jeg bare Ctrl 8. Hvis du gjør sånn konsekvent, altså nekter å klikke på ting, men bare tar musen over for å se hvilken tast du vil ha, du må bruke, og så trykker du den tasten, så lærer du deg masse, masse hurtigtaster veldig, veldig raskt. Og det er veldig, veldig greit å kunne hurtigtaster. Så hvis jeg skal flytte denne boksen her ned i hjørnet og rotere den, uten å bruke hurtigtaster, så må jeg dra den ned, og så må jeg gå på her, og rotate, og... Mens hvis jeg kan hurtigtaster, så kan jeg bare trykke V for å få denne pilen, og så dra, og så R, og så opp, eller i full hastighet. Ja, det går mye, mye kjappere. Ok. I tillegg til å lære seg de her hurtigtastene, så kan det også være greit å prøve ut de forskjellige verktøyene med kontroll og space og alt. For å finne ut hva de gjør. Når jeg drar denne her for eksempel, holder kontroll mens jeg drar denne her ut, så ser du at jeg skalerer både boksen og bildet inni boksen samtidig. Hvis jeg holder kontroll og skift samtidig, så gjør jeg det uten å skvise den. Og hvis jeg drar denne her bort hit og holder alt, så lager jeg en kopi. Det kan også være veldig greit. Så ja, det var stort sett det. Hvis du er veldig interessert i dette programmet, så vil jeg anbefale deg å se denne videoen om igjen, og pause den, og gå inn i InDesign, og prøve å gjøre de samme tingene som jeg gjør. For da får du det inn i fingrene, og da lærer du det mye bedre. Sånn, det var egentlig alt jeg ville ha gjennom denne videoen. Takk for at du så på, og håper at det var lett forståelig. Så snakkes vi på tirsdag.